Hei, Espen. Her er enkelt eksempel på hvordan man kan integrere innhold fra NDLA i Frog. Her er jeg på NDLA samfunnsfag, så har de her en liten interaktiv oppsummeringsoppgave, hvor man kan svare på forskjellige spørsmål og få vite hvor bra man gjør det. Nå kan jeg ta og laste ned den. Sånn. Og så kan jeg gå til Frog, og velge her i preview mode, skal jeg velge H5P. Så kan jeg finne den oppgaven som jeg lastet ned. Jeg kan slå på et dashboard. Og nå ser du med en gang her at jeg ser den oppgaven. Vi har også et veldig enkelt dashboard, bare for å vise at vi kan få data. Så jeg kan begynne å svare. Sånn, du ser at den ikke sender data før jeg er ferdig med hele oppgaven. Nå skal vi fort også. Skal vi se. Kanskje jeg hadde gjort det bra hvis jeg hadde gått på samfunnsfag. Sånn, da fikk jeg 64% rett. Og nå ser du her en student deltatt. 63,64% fikk jeg faktisk. Og da kunne vi selvfølgelig bruke de dataene til å for eksempel sette meg i en gruppe med andre, eller sende meg til spesifikke ressurser, og så videre. Og selvfølgelig kan vi også ha et mye bedre dashboard som viser hver student, hva de heter, hvordan de gjør, hvilke spørsmål de svarer på, og så videre. Så dette var en kort demo.